Holdningsendring må til, mener Trygg Trafikk. I dag åpner Verdals største kommunale barnehage etter år med planlegging og bygging. Og blir du oppfordret om å spre datavirusadvarsler til alle du kjenner, ja, da bør du tenke deg godt. Velkommen til Aktuelt, torsdag 28. august. Antall drepte på norske veier har økt dramatisk i 2008, og som oftest er stor fart og møteulykker årsaken til tragedien. Nå retter fagfolk søkelyset på trafikantene og etterlyser en holdningsendring blant bilistene. På den nye firefeltsveien like sør for Steinkjer har tre bilførere mistet førerkortet på grunn av stor fart de siste dagene. Trygg Trafikk er klar på at nå må bilistene gå i seg selv. Samfunnsmekanismen er sånn at de fleste av dem aksepterer at vi kjører for fort. I motsetning til at vi da har det med fyllkjøring, så aksepterer vi ikke. Vi går ikke og setter oss på at en som vi vet har drukket, men vi setter oss på at en person da som kjører for fort. Og det er et problem som vi strider med i trafikken, og derfor så må vi gjøre noe med det. Så langt i år er nærmere 170 liv gått tapt på norske veier. Det sammenlignbare tallet for 2007 er 120, noe som utgjør en økning på drøyt 40%. Skremmende, mener Trygg Trafikk. Ja, det er et nederlag for det vi, jobben vi er, for at vi ønsker jo heller å gå nedover når det gjelder trafikkulykker, og når at det, vi har så mange alvorlige ulykker som dødsulykkene i år, så er det et tal som vi liker fantastisk dårlig. Trygg Trafikk mener nå at en felles fartskampanje er veien å gå. Vegdirektoratet har sagt at de vil gå inn for det, og da håper jeg at de da inviterer på laget også oss andre som jobber med her. Direktoratet for naturforvaltning åpner for at inntil 12 bjørner kan felles i rovviltregionene Hedmark, Midt-Norge, Nordland og Troms og Finnmark. Målsettingen for Midt-Norge er at registrerte lisensjagere skal ta ut 4 ynglinger. Lisensperioden for bjørn er fra 1. september til og med 15. oktober. Helseundersøkelsen i Nord-Trøndelag flytter neste år til Levanger. Årsaken er at de ønsker å samlokalisere seg med biobanken på Levanger, og rundt 15 ansatte får dermed nytt arbeidssted i nabokommunen. Byggmester Grande skal bygge de nye lokalene, mens husleia skal betales av fylkeskommunen. Hun tar holdt til i Verdal helt siden starten av den første helseundersøkelsen for Nord-Trøndelag, som ble gjennomført midt på 1980-tallet. Det melder verdalingen.no. Etter flere år med planlegging og bygging står Verdals største kommunale barnehage ferdigbygd. Og i dag var det offisiell åpning med kake, sang og taler. Offisiell åpning av Verdals største kommunale barnehage. Reinsholm barnehage har plass til 100 unger og inndelt i 4 baser. Barnehagesatsningen ligger under det kommunale prosjektet Tidlig innsats. Enhetsleder Håvard Holmen forklarer hva prosjektet går ut på. Tidlig innsats går ut på å få til tiltak så tidlig som mulig i ungenes oppvekst, sånn at man kan avhjelpe de vanskene som vanligvis man ser, har sett som tradisjonelt, litt senere i utviklingen av ungene. Man må komme inn tidlig for å iverksette tiltak for å avhjelpe vansker til barn og unge. Daglig leder Ellen Vinne har ventet lenge på herre dagen, og er tydelig stolt over sluttresultatet. Og den er bygd for at den skal romme veldig mye. Den er fremtidsrettet. Det er en barnehage som er tilrettelagt for funksjonshemmede unger. Det skal han bygge såløs også, at vi kan gjøre en beredskapsbarnehage. Samtidig så er den kreativiteten og mangfoldet som vi er litt opptatt av, som skal gjenspeile som vi er ellers i samfunnet, og skal gjenspeile i barnehagen her. Vi har et uteområde som vi har prøvd å tegne tilrettelegging i forhold til funksjonshemmede unger. De popper opp stadig oftere innboksen din. Mailer som advarer om nye og svært skadelige datavirus. Men du skal tenke deg nøye om før du i beste hensikt videre sender sånne advarsler til dine venner og bekjente. En del jeg ser begynner å bli litt utkopp, men... Frank Udnes er systemutvikler i databedriften Fuse i Steinkjer og har jobbet med IT nesten daglig siden 1982. De kaller meg bestefar i denne bransjen her. Ja.
Stadig oftere bombarderes også han med såkalte spam-mail, og som de fleste av oss trykker også han delete umiddelbart. Men metodene blir stadig frekkere. En variant er troverdige informasjonsmailer som advarer om nye virus, og som ber deg om å videresende som en advarsel til alle dine venner og bekjente. Det har vært en del sånne i siste nå, og de er jo nesten virus i seg selv. Fordi målet der for de som har begynt å sende ut, er det rett og slett da mennesker som tenker, jaha, hvis jeg nå får satt i gang en verdensomspennende sak her, så har du egentlig oppnådd det veldig mange av disse som sitter og lager virussystemer. Nå ber han naive nettsurfere og mailbrukere om å bli mer på vakt. To enkle kjøreregler er alltid å slette vedlegg fra ukjente avsendere, og ikke minst aldri trykk ja på såkalte pop-ups. Det ser ut som det kan være Windows-oppdatering, altså det kommer fra selskaper som Microsoft, Adobe, altså kjente navn, og da tror man jo at dette er ting man kan stole på, og klikker da veldig ofte ja, og det er da skaden skjer. Problemet med datavirus i form av vedlegg på e-post er nå så stort at enkelte spår den sikre død for hele mailsystemet. Ja. Ja, vi ser jo det nå at veldig ofte når det er viktige beskjeder og så videre, så er ikke e-post godt nok lenger i dag, altså. For å si unnskyld for at jeg sendte i datavirus-advarsel-mail, da. Ja, nå har jeg sendt den videre igjen. Jeg, der. Ja, så skal vi til åpningen av fylkets største elektrobutikk. I dag åpnet nemlig Elkjøp sin flunkende nye forretning på Bobyen i Verdal. Og gode åpningstilbud lokket folk til å stille seg i kø. Pågangen var så stor at kundene måtte sluppe inn buljevis, og en time etter åpningstid stod det fortsatt folk i kø utenfor butikken. En 15 år gammel jente fra Levanger opplever i dag en drømmedag sammen med Trondheim Symfoniorkester. Pianotalentet fikk under dagens generalprøve opplevd sin favorittsymfoni med en av verdens beste pianister som solist. Når Trondheim Symfoniorkester i kveld sesongåpner med Rachmaninovs klaverkonsert nummer 3 og mesterpianist Boris Berezovsky, er det i hvert fall én superfan i salen. For mens resten av klassen får dra på leirskole, fikk pianotalentet fra Levanger i stedet en drømmedag i Olavshallen. For jeg har en veldig alvorlig fiskeallergi som gjør at jeg ikke kan være med da. Kan ikke være i nærheten av fisk eller noen ting. Men du er kanskje glad for at du får være her i stedet? Ja. For under dagens lunsj i Olavshallen fikk hun hemmelige tips og råd fra en ekte mesterpianist. To swim. To swim as much as possible because we have a very, not very healthy profession. We have to sit, you know, like 5-6 hours a day. And when we sit, we tend to do this. And when we swim, it's just open, so that's good. Overraskende. Å svøm. Får du prøve det da? Femtenåringen fikk også vist frem sine talenter på pianoet. Well, I think she's very talented and very beautiful, and I'm not. I don't know what's more important. Og beundringa var gjensidig. Han, det er noe så opp til, ja. Han er veldig flink. Åtte av spillerne til SFK har kontrakt som går ut etter sesongslutt, og det er allerede klart at to forsvinner. Samtidig går fem nøkkelspillere på skole i Trondheim. SFK står foran en serieavslutning der hovedfokus blir å berge plassen i andre divisjon. Utfallet av den kampen vil også få betydning for hvilke spillere som fortsetter. Det samme vil valget av trener for neste sesong, og sportslig leder Jørn Holmen sier til Trønderavisa at Stuart Gibsons fremtid i klubben vil bli avklart de nærmeste dagene.